Hjertelig velkommen tilbake til Trond spiller Feed the Beast med Direwolf 20's modpack. Vi avslutta jo sist gang med å ha drept Ender Dragon. Og det så vel kanskje litt av... Jeg tømte kroppen for XP. Borti her. Så nå har vi litt XP. Bitt litt, ørlitt, ganske mye, egentlig. Jeg kan ta ut der. Så, se på tanken her. Jeg har 1,8 millioner millibuckets med XP. Og det blir jo fortsatt å tappe litt fra denne her borti. Ena, se. Så, ja. Pluss at jeg har 80 leveler her nå. Så jeg har jo XP. Det er ikke, skal ikke stå på det. Pluss at jeg kanskje begynner å få samla litt her, kanskje. Ja. Det er jo litt her òg, da. Det er jo 241 000 millibuckets der også. Så ja, XP. Det skal ikke stå på den. Men jeg avslutta også sist gang med å si at et par ting. Vi mangler strøm. Vi sliter litt med strøm. Og det er så fort jeg setter i gang det der er coreyen min. Så skjer det noe. Da blir strømmen borte, rett og slett. Så det er dumt. Da tapper jeg. Da går jeg rett i minus med en gang. Og jeg begynner å få relativt lite av ting. Spesielt av redstone, som jeg kommer til å trenge litt av etter hvert. Så jeg må kunne kjøre et corey. Og da må vi lage noe strøm. Men først kan dere kanskje se at jeg har hengt opp armoren min her. Og jeg snakka om at jeg hadde lagd, eller begynt å lage, eller skulle lage en ny armor. Og det har jeg gjort. Den er her. Flux infused chestplate og så videre og så videre. Og den er awesome. Den der. Vi kan komme oss over. Ja, nå er det vel kanskje ikke noe. Der er det ikke noe folk nå, for det der. Sånn. Vi kan ta en tur til The End, kanskje. Så kan vi teste og se hvordan hvor bra han er. Skal vi se, kan nå Hei! Halla! Skal du slå? Kom. Du får lov. Du, ja. Ja. Hallo. Sånn. Nå kan du komme og slå på meg. Og egentlig så slår jo disse endevennene slår jo ganske hardt. Ja. Ikke så gærent, egentlig. Den er ganske uber, den derre der. Nei, jeg mista et halvt hjerte. Og så kom den tilbake. Så, ja. Så sånn er det. Å, det var en forferdelig lyd. Gå vekk med lyden. Sånn. Kom med endepølsa deres. Sånn. Ja, nå skal vi dra før den lyden blir altfor gæren. Og så skal vi skal få med oss egg også. Ikke det veit jeg hva jeg kan gjøre med det, men jeg kan jo ta det med. Så det var den armoren, vet du. Det var armor. Jeg har også titta litt bak her. Her er det et virvar av ting og tang. Og her er det da Den er online, mens her borti så er det device missing channel og greier. Så det er noe jeg må ordne opp i. Noe jeg tenker at jeg skal legge opp til mellom episoder. Gjøre litt i offcam. For jeg må bytte om og gjøre om litt på utstyret her. Sånn at vi kan få litt mer logisk gjennomgang. For det sånn som jeg har gjort det nå, så har jeg lagt all ore oppi der. Og så går den gjennom her, og så kommer den ut igjen her. Så jeg har vært og henta litt grann jern i den dimensjonen. Så without further ado.
Nei, det funker ikke å kaste perle. Nei. Så tenker jeg at det stedet her skal være det stedet som jeg lager reaktoren min på. Og den har jeg her. Og dette er det du trenger for å lage den reaktoren i den størrelsen som jeg tenker. Eller som jeg har tenkt til å lage. Så da er det vel egentlig bare å begynne å sette i gang. For de som har vært med på å drive med Applied Energistics, så er vel byggemåten ganske lik byggemåten på en sånn crafting cube. Eller sånn automat craft greie. Automatic crafting et eller annet cube ting. Jeg husker ikke hva den heter. Det skjønte dere kanskje. Den blir i hvert fall laget på samme måte. Du lager rammer på den måten her med disse, og så fyller du i veggene med det du måtte velge å legge i. Ups, det var feil. Den skal ikke der. Skal vi se, vi har 18 til, sånn. Der. Så tror jeg jeg skal ta dem der også. Den er der. Sånn, sånn. 4 igjen, det stemmer. Og så må jeg ha access port. Reactor access port er den porten du putter inn drivstoffet som du må bruke. Den putter jeg, det var ikke den. Hallo, kom tilbake til meg. Den. Og så har du kontrolleren. Den putter jeg der. Og så har vi power tap, det er da, sier seg litt selv. Det er den du bruker til å tappe ut strømmen på. Skal ikke du koble deg til? Sånn? Eller sånn? Nei, ikke? Ikke det? Vi prøver å gjøre sånn da. Vi må koble den til en gang til. Hvor ble den da nå? Der. Sånn. Da er den koblet til der. Og rundt her vil jeg ha glass, for jeg vil se litt hva som skjer. Men først så må jeg... Jeg har valgt å ha 5 egentlig, men det er litt sånn... Du må ikke ha 5. Men jeg har valgt å ha det. Sånne... Som det her. Hvor da har det flytende drivstoffet i. Ikke at du trenger på å tenke på å fylle dem, for det gjør denne greia litt selv. Sånn, og så må du ha en sånn på hver av de. Og det som er viktig å huske på nå, det er at du trenger en kjølevæske. Her kan du bruke flere forskjellige ting. Jeg har valgt å bruke Resonant Ender. Ender Fluid. Kanskje lurt å ha på glasset her, eller så renner dette ut overalt. Og da begynner vi å teleporte litt rundt omkring og sånn, og det er ikke noe særlig koselig. Sånn, vi tetter igjen først. Sånn, og da, hvis jeg kommer meg inn her, sånn. Da kan vi ha i bøttene med sånn. Dette er da kjøleveska, som kjøler ned reaktoren. Du har mange forskjellige, som sagt, og Jellied Cryotium er jo det kaldeste man kan ha i dette gamet her, så... Det er nok det beste å bruke. Men det har jeg ikke fått lagd enda, for jeg mangler litt sånn bliss powder og litt sånn. Så. Og når du setter inn den siste, bang, så får du se at den er en hel greie. Så kan du gå inn her og kan du se. Har du core temperature, du har energy output per tick, RF per tick, og du har fuel burn-up rate. Det er rett og slett hvor raskt han brenner opp den fuelen som du putter i. Og den kan du redusere eller øke ved å ha forskjellige temperaturer og sånn i denne reaktoren. Masse sånn avansert ting som ikke jeg helt har skjønt opplegget på. Og akkurat nå så er den offline, og jeg har heller ikke noe fuel i den her. Og her er energy buffer. Her er da kjernevarmen, og her er varmen i selve dingsen, selve reaktoren.
Og så er det da hvor mye fuel du har igjen. Og fuel, det er jellurium. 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 Vi kan ta den, og så kan vi putte den inn i access-porten her, hvis jeg gjør sånn. Bam! Så ble den borte med en gang, men den ble ikke borte. Den forsvant inn her. Nå kan du se at den er nesten full. Og jeg tror jeg skal ha litt mer jellurium. Skal vi se. Vi har mer jellurium her. Der og der. Som vi kan også putte inn her. Kan ha den liggende der. Sånn. Da har vi fortsatt litt igjen. Og nå bør den være helt stappfull. Nå er det et eller annet som tapper strømmen min her da. Går den inn i reaktoren nå, tror du? Er det riktig å tro? Nei. Hva er det som tapper strømmen her da? Det var litt rart. Det ble liksom bare tap. Det er et eller annet. Ah, jeg tror jeg vet. Jeg tror jeg vet. Jeg er ganske sikker på at jeg vet. At det er den her. Jeg tror ikke han var av. Jeg tror bare at han ikke hadde strøm. Det var derfor han ikke gikk. Det kan vi jo finne ut nå. Det kan vi jo finne ut rett og slett bare ved å klikke på den. 56.366.81.84. Yes, det er den som trekker strøm. Så der ser du det. Den trekker såpass mye strøm. Den cella var full. Med 14 millioner RF. Så skal vi se. Kan ta den, skal vi ta den. Og se hvor fort det går. Den bruker da 700 RF per tikk. Så kan vi jo skru på denne da. Og det gjør det ganske enkelt, bare ved å klikke på Activate Reactor. Og jeg tror det er noe sånt som at hvis denne her er blå, så er det bra. Og når det er sånn her oppi her, så er ikke det fullt så bra kanskje. Temperaturen er litt høy. Bufferen fyller seg fort opp. Og jeg får 4700 og noe flux per tikk. Og den brenner opp 0,8 millibuckets per tikk. Ja. Så kan man se at den er. Nå er den 1% tømt, og så videre, og så videre. Fuel reactivity. Så jeg tror at hvis jeg hadde fått kjølt ned denne, så hadde den kanskje brent mindre, eller ja. Et eller annet. Den lager i hvert fall masse strøm, og det skal vi være glad for det trenger vi. Det trenger vi absolutt, og nå bør vi vel kanskje se. Ikke det? Nei, selvfølgelig ikke. For jeg må jo hive på den her igjen. Sånn. Da er vi plutselig på pluss. Og det er fint. Da burde den tømmes litt, kanskje, ja. Så der har vi strøm, folkens. Der har vi strøm i bøtter og lass, rett og slett. Så, da kommer vel, da går quarryen, og det jeg tenkte jeg skulle også sette opp, det er jo at ore og sånn blir trekt direkte ut fra systemet mitt. Og se her, ja, her har vi fått litt allerede. Har vi fått noe redstone? Ja, vi har begynt å få inn litt redstone igjen. Jeg var nede i sånn rundt 100 eller noe sånt, så det begynte å bli rimelig skralt med redstone, men nå ser jeg at jeg har fått inn litt mer, og det er bra. Og jeg tenkte jeg skulle få sånn at den trekker rett ut og inn i disse, eller inn i disse, eller ja, et eller annet. Men mens jeg drev og tittet etter måter å få forskjellige ressurser på, så kommer jeg selvfølgelig bort i bier. Bees. Og der er det en haug med ting. Men det som også har blitt lagt til i den pakka her, er den modden som heter Gendustry.
Og den hadde vært litt morsom å leke litt med. Gendustry, og den hadde rett og slett, for den gjør at du kan leke litt med bier, og det tar ikke så fryktelig lang tid. Rett og slett. Så den har vært litt gøy å begynne med. Industrial apiary. Skal vi se, sturdy case. Ja, da må jeg ha masse bronse. Skjønt, så vidt jeg har skjønt. Bronse, bee receptor, gull, bronse igjen. Ja, hvordan kan vi enklest lage bronse? Og det er jo selvfølgelig med kobber og tinn på den måten der. Ja. Ok. Greit. Og det jeg også har tenkt det blir vel i neste episode eller neste der igjen, kanskje. Jeg har begynt så vidt å legge opp til ok. Det gikk ikke. Her har jeg tenkt å ha litt sånn jeg hadde tenkt å ha litt sånn automatisk crafting-ting. Der må jeg nødt til å lese meg opp litt på hvordan det var igjen, fordi jeg husker ikke helt, rett og slett. Rett og slett. Så jeg hadde tenkt å lage et sånt bioområde borti her. Her hadde jeg tenkt å ha bier. Jeg har laget til et lite område her sånn. Her skal vi ha bier, hadde Trond tenkt. Og da blir inngangen, må jo bli her den da. Her blir den. Sånn. Vi lager den litt større. Sånn. Sånn. Her kan vi ha bier. Og da må vi vel lage noen sånne apiaries og litt sånn stuff da. Jeg vet ikke helt. Ja, ikke peiling på hvordan det fungerer. Så apiary. Ikke sånn. Industrial apiary. Vi må jo ha strøm og greier opp dit da. Ja, da må vi lage oss en test rack, tenker jeg. Hvor mye har vi av dette? Ingenting. Vi må ha bronse. Sånn. Vi kan. Kan vi ikke bare. Hvordan skal vi se. Det var tinn. Sånn, tror jeg. Og så var det copper. Var ikke bare sånn, da? Kan ikke bare lage oss et par stacker med bronsa? Synes det er like greit, ja. Det er ikke noe å spære på. Hvorfor vil ikke den... Er det fullt? Den er jo ikke full. Hva er det du maser om, du, da? Ja. Er ikke den koblet til, kanskje? Er ikke den, som sagt, rydde i systemet? Jeg får ikke se. Jeg vil se. Er ikke den koblet til? Jo, nei. Nei. Nedi her. Der vil jeg. Jo, den har koblet til den. ME drive. 38 av 63. Det kan ikke være fullt. Og nesten ikke noe i lorem i det hele tatt. Gå inn der. Putt inn. Æsj. Ja. Kan ligger den. Ja. Da bruker den en plass. Haha, lurte deg. Nå må jeg bare ta den ut hver gang jeg skal craft nå. Sånn som nå. Sånn. Eller jeg kan legge den i ender pouchen min da. Det kan jeg selvfølgelig også gjøre. Ah. Såpass, ja. Det er ikke plass til de tingene. Ja, ja. Greit. Men vi skal lage et apiary, vi. Industrial apiary. Vi må lage oss noen sånne. Kan vi lage dem på en annen måte? Var det ikke en litt annen måte å gjøre det på? Enn de bronsegear og sånn der. Den for eksempel. Nei, det var thermal. Den tenker jeg. Der har vi den. Og vi kan sikkert lage noen sånne. Si at vi begynner med 5 da. Ok,
Greit, det er ikke mer plass. I accept. Sånn. Hva mangler jeg nå da? Åja, sturdy casing, ja. Sånn. Are you kidding me? Sånn. Sånn. Sturdy casing, sånn. Fem av den, og så... Hvor mange har vi i bånden der da? Fem pistons til. Den. Weighted pressure. Dette var jo ikke så lett dette da, tydeligvis. Skulle ikke være så lett dette. 1, 2, 3, 4, 5, sånn, der, sånn, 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 1, 2, 1. Lagde jeg ikke nettopp 5 sånne da? Åja, de stekker ikke de der. Sånn, 5. Hva med nå da? Kan vi lage 5 sånne apiaries nå? Wow. Folkens. Dette var den tungvinne måten å gjøre det på. Rett og slett, altså. Sånn. Og sånn. Ja. 5 stykk. Og så må jeg tydeligvis ha de. Jeg vet ikke hvorfor jeg lagde de. Jeg rota meg bort, rett og slett. Rota meg bort. Skal vi få plassert ned disse, før tida går ut. La meg gjøre sånn og gjøre sånn. La oss få plassere. Så har vi i hvert fall begynt med bier. Og det jeg tenkte var egentlig bare rett og slett at... Vi kanskje bare har dem... 1, 2, 3, 4, 5. No power, no queen og greier og greier. Nei, men da har vi satt i gang med det. Vi skal fortsette med bier fremover. Og det er jo en stor mod. Så der har vi noe å drive med. I mellomtiden så skal jeg fikse litt ting. Sånn som dette her. Dette opplegget her, for dette her er bare rot. Jeg lagde meg en deep storage unit som... Ja. Som funker når han vil, på grunn av at jeg ikke har nok kanaler og sånn med dette systemet og sånn. Så jeg skal rydde litt til neste episode, og så får vi satse på at det blir bedre. Men uansett, tusen takk for at du så på, og liker du episoden, så trykk liker, og abonner gjerne på kanalen hvis du ikke allerede har gjort det. Jeg setter kjempestor pris for støtten dere gir. Så håper jeg vi ses igjen i neste episode av Trond spiller Feed the Beast med Direwolf 20s modpack. Tusen takk for meg, og ha det bra. Nei, så er ryggen til. Ha det bra!